Hei sann alle sammen, og velkommen til episode 2 av Draugen, det norske mysteriespillet, der vi prøver å finne ut alt det mystiske som foregår i denne byen. Men den jækla geita, se det står geita fortsatt! Si det fortsatt, og vi alle sammen vet at den egentlige, farlige greia her, det den geita. Men uansett, vi en amerikaner som leter etter søstra han som mystisk forsvann og rømt til Norge i den her lille landsbygda. Og vi fant ut mye mysterier i første episode, så hvis dere ikke har sett første episode, gå og sjekk ut det først. Men nå skal vi fortsette med Draugen. Så jeg skal gå inn nå og se hva som inne i stavkirka. Det fortsatt et sykt fint spill. Det gården vi bor på, med flagget som fortsatt står på halv stang, så det et eller annet her som ikke helt rett. Oi, det var veldig mørkt. Why would they board up a church? To keep the ghosts from escaping. Lissy. Or the goats from getting in? Ja, geiter. Til og med Lissy vet at geiterne nå, det noe gærlig med. Her, med lappen i kirka, står Gud ikke her. Ganske creepy, i hvert fall når det står på en kirke. Uansett om man tror på Gud eller ikke. Så, noen har sperret for døra altså. Ok, da ikke noe vits for det her. Ja. No wedding, no baptism, ingen bryllup, ingen dåp, ingen begravelse. Men hvor skal vi da? Altså, det ingen folk i den bygda der, det ingen folk på den gården der. Den gården er på der også? Kanskje vi skal gå og se om det noen der da? Kanskje det noen her? Hva står det her? No trespassing for traitors. Cool. Want to jump the gate and explore what's on the other side? Der var hun plutselig. Her står det ingen adgang for forrædere. They lead to the old mine and no. Så det virker som at det Fretland-familien som får å kalle folk for forrædere. For her står det ingen adgang for forrædere. Og det det Fredrik Fretland som sier. Og han, karakteren er tydeligvis veldig kjedelig. Han vil ikke gå og sjekke ut, men det... Jeg har jo veldig lyst til å gå og sjekke ut. Hva om jeg følger det her gruvesporene? Kanskje det fører meg til noe? Hva er det? Remnants of the mining operation. Ja, til minne om de som mistet livet i gruven. Gråvik, 12. juli 1902. Georg Hatlestad, Nils Frambu og Arne Fretland. Arne Fretland jo lillebroren til Fretland-familien, til de Fretland-brødrene. Draugen! Draugen, du ute et sted? Nei vel? Hvis dere ikke har kommet så langt som det her i videoen, så spam geite-emojis i kommentarfeltet, folkens. Så har vi en liten geitefest i kommentarfeltet. Ok, kanskje vi finner noe mer... Fretland og sønn, ja. Kanskje vi finner mer tips inn i butikken til Fretland og sønn? Fredrik og Simon Fretland. Det da altså sønnen til Fredrik Fretland. Den her tvillingbroren fikk en sønn, og den andre han vi søvde, han fikk en datter. Simon Fretland. Fredriks sønn, ja. And Johans nephew. Ja, Johan han som vi bor til. Så klart det lost. Applesaus. I can't imagine they have a problem with punks and hoodlums. Det kråka. Hvorfor gjør kråka det der? Den kråka der? Det dyrene her, altså, de jeg skvatt jo sånn da kråka i forrige episode. Åh! Ja, takk for hjelpen da, kråka. Ok, se. Is that? Lissy, come here. Det hatten til søstra vår. She was here. Betty. She could still be in there. Betty? Betty. Are you sure? Kom igjen. Da må vi. I mean it's just a hat. Is it even a hat? Vi må komme oss inn. Hat, Lissy. Ja. I have to get inside. Okay. Den her døra her da. Her da. Her det et åpent vindu. Kom deg inn her. Ja, jeg bryter meg inn. Oopsie daisy. Ja, det er en faktisk. Jeg vil si at det mye tøffere enn han her i hvert fall.
Ja, nå har Lizzie gått inn. Kan du reise deg? Kom igjen. Okay. A cat burglar would, by definition, enter a building on a higher floor. The state of this place. Oh, Betty. Edward. I hope you weren't here when... Is this... blood? Not necessarily human blood. Well, that's all right, then. What does it say? Barnemorder. Noen har kalt Fredrik Fretland den ene tvillingen for barnemorder. Skrev det inn i butikken hans, med blod på veggen. Åh, nå begynner det å bli litt ille her, folkens. Barn means child. They murdered a child? Someone thought so. Probably the same someone who vandalized the store. Ja, noen har vandalisert denne butikken, ja. Hatten til Betty, eller søstra våre, var den inn her? Nei. Her er det så tegning ifra Rutt! Til Simon fra Rutt. De var jo søskenbarn da, for Rutt var datteren til Johan Fretland, og Simon var sønnen til Fredrik Fretland. Og Rutt har altså laget en tegning til han, der de ser ut til våre venner. Jeg synes alltid det er noe hint i tegningene til Rutt. Så virker det som at søskenbarna var veldig gode venner, men ikke foreldrene. Forrædere! Why would Frederick keep a list of what he calls traitors? Fredrik Fretland har laget en liste over forrædere, så det er han som får å kalle folk for forrædere. Og han kaller blant annet sin bror for forræder, Johan Fretland. Han har til og med streket under navnet hans. Her er noe skikkelig krise, tydeligvis. Mens han blir kalt for barnemorder. Hva er det som skjer i her byen? Og hvor er alle? Sånn ja. Nå er vi inn her. Her er hatten til søstra våres. Plukk opp den. It is her hat. Ja. Teddy, I'm not Betty sure was that's... here, but not long ago. Hvorfor synes hun at vi er så rar fordi at vi leter etter søstra våres? Vi leter etter spor. There must be a reason her hat's in this room. Hva står det her? Johan, du nekter å snakke med meg, så jeg velger i stedet å skrive dette brevet. Simon drepte ikke deres Rutt. Han var så glad i sin kusine og ville aldri ha gjort noe for å skade henne. Simon jobbet på gården hele den formiddagen samtidig som jeg sto i butikken. Hadde han gått forbi på vei opp til berget ville jeg ha sett han. Du vet så godt som jeg at Rutt ofte lekte alene ved steinene nedenfor kirken. Hun må ha falt ved et tragisk uheld. Ok, nå begynner vi å sette ting sammen, folkens. Tvillingbrødrene hadde en datter, Rutt, og en sønn, Johan. Rutt var tydeligvis død, og Johan skylder på sønnen til den andre tvillingen. Da må det ha vært Johan som vi bor til som skrev barnemorder i blod på veggen i butikken deres. Og det er derfor Fredrik kaller alle for forrædere, fordi han kaller dem som mener at sønnen hans var en morder for forræder. Det må være greia, folkens. Oh, Edward. The Fretland girl was murdered. Ja. Rutt ble myrda. Ok. Isn't the church right above us? Jo. Edward, come look at this. På hva? That's the cliff. Right there. The one in the note? Hvor er klippa underfor kirka? Let's check it out! Lizzie er allerede på vei ut til klippa, hun. Hei! Vent da! Nå har vi gått ifra å prøve å lete etter søstrene våre til å prøve å finne ut hvordan datteren til den tvillingen død. Ja, det er jeg da. Det er veldig dangerøst. Du er en stor boy. Start acting like it. It's not Mount Everest. Åh, det er så pinglott han jeg er. Upsi-daisy. Upsi-daisy, eller upsi-dupsi som det oversettes til norsk. Ok, så datteren må ha falt. Falt, kanskje? Oi. Hva er dette? Hvor lille Ruth død. Du er blitt morbid. Åh. Og dette er en distraksjon. Jeg er her for Betty, ikke fordi noen kvinner har gjort seg. Du er en sensitiv brute. Det er andre mennesker i denne verden, du vet.
It's not all about you. You're going to do this. If not for Ruth, then for us. We're going to figure out what happened to the poor girl. Okay. Together. Okay, så hun har kjempelyst til å finne ut hva som skjedde med Ruth. Kalle oss kald og hjertesløs, og ja, ja. Vi får vel bare gjøre som bare sier da, jeg mener. Blomster, ja. Her nok blomster som de har lagt til på grunn av Ruth. That's been here a while. Didn't you say it happened over a month ago? You'd think her family would have replaced it with fresh flowers. Ja, men familien jo borte. Det forstår jo du også. Stein, å nei, det blod på den steinen fortsatt. Is that blood? The girl could have hit her head on that rock. There would have been plenty of blood. Ugh. That's awful. I think there's something behind it. Ja. Can you move the rock aside? Det ligger noe bak steinen, ja. Ei dukke, eller? Det ser ut som det ei dukke, ja. Så hvis hun mistet dukka si samtidig som hun falt ned fra kirka, kanskje? It must be Ruth's. Where's the head? Maybe the killer also decapitates dolls. Hold on. Ja, det noen. Det ligner på draugenmerket. Very old. Looks like something from the Viking era. Okay, folkens, nå begynner vi å nærme oss noe draugengreia. Oi, det er blod her også. Åh. Men da må jo ha falt ned. Og da skjønner ikke jeg hvorfor de tror at Johan drepte. Føler jeg bare at man bare må skylde på noen, liksom? Er det det? Jeg forstår ikke. Se den geita! Den føler jeg til meg overalt, folkens! Geitehype i kommentarfeltet, eller hva? Jeg ser at du ser på meg. Jeg stoler ikke på deg, du, din lille geit. Du lurer ikke meg. Hvorfor er den overalt? Ja, jeg hører at du er sliten, gamle far. Han står ut av form. Skulle tro det var Chris. Jeg håper Chris så det her. You can see clear beyond the edge of the world. The girl fell from up here. Ja, det ser sånn ut. Hæ? Titta? Can you see where she fell? Den stakkars Ruth må ha falt ned her. Men hvor da, hvis at hun falt ned der og mistet dukka, hvor da hodet til dukka? She was a child. Children play in dangerous places. Ja. There must be more to it. Barn leker på farlige steder. No, absolutely not. I don't have time for this nonsense. Hold deg unna! Vi går i den andre retningen. Ha det! Ok. Det et mysterium der, altså. Blei jenta dytta ned, eller falt hun ned? Lizzie? Are you there? Ja, Lizzie står der. Teddy. My word. Nei. Look away, Lizzie. Is this what happened to the villagers? Nei. Nei, nei. What about those fresh graves at the church? There were at least half a dozen of them. Nei. Did everyone just... Nei, ok. Det var ikke Johan. Not necessarily connected. Oh, come on. Oh, nei. This is just ghastly. Han tok livet av seg selv, ja, tydeligvis. What made him do this? Og så har han bare hengt Gud tilgi meg rundt halsen sin. What does that say? God forgive me. Isn't that what your father said when your mother drowned herself? Oi. Sorry. Okay, så her fikk vi noe ny informasjon. Mora til han vi styrer. Drukna seg selv tydeligvis. Den hengte mannen. Men hvem han her? Hvem den hengte mannen? Gud, tydelig. Ja, kanskje har hun drept hun, og så hangt hun seg selv. That's just speculation with no basis in fact. Who was he? Ja, one of the Fretlanders? Hvem han? It's not Johan or Frederick. And he's too old to be Simon. Okay, han for gammel til å være Simon. There's nothing more to do here. I'm going back. Let the poor soul rest in peace. I'm here for Betty. This is... It's tragic, but really none of my concern. Betty, Betty, Betty. Always just Betty. You don't care about anyone else. What if that was me up there? Hun virker sjalu på Betty. He's someone. Ja, han noen. No matter what he did or didn't do, he deserves respect.
Lissi har veldig lyst til at vi skal ta ned han hengte mannen som vi ikke vet hvem er. I'll have to dig a grave. I'm going to be sick. I can't do this. Jo da. Kom igjen, du klarer det. Kom igjen. Let oss fikse det her. Ja. Oi! Vi tilbake i huset. Ja. If they're not back tonight. They're not coming back. Nei, de kommer jo tilbake. Kanskje de er døde, de også. You mean? Isn't that what we think happened? Nei, jeg vet ikke. Hva tror vi, folkens? Tror vi det er mord, eller tror vi det var en ulykke, hun, den lille datteren? Jeg velger å tro at det var en ulykke. Perhaps she fell by accident. So you don't think it was murder? It's difficult to say with any certainty. Det er vanskelig å si. Men det virker som de var glad i hverandre. Ok. Takk for det, Lizzie. Jeg går og lelles. Sola begynner å gå ned. Et brev ligger her. Det har vi ikke sett på. My dearest Anna. It's from her sister, Margaret. Oi. Frederick's wife. The two brothers married sisters, remember? Yes. And it's adorable. Der tvillingssøstrene var jo gift med tvillingbrødrene, og det virker som at de prøvde å bli venner igjen. Tvillingbrødrene hater hverandre etter den ulykka. Skjedde der de mistet lillebroren sin, men søstrene prøver kanskje å gjøre opp. Her er Ruth, hun som er død, som vi ikke vet om ble myrda, eller om det bare var en ulykke. Do you think Simon killed Ruth? It's not important what I... Jeg tror ikke Simon killed Ruth. I don't know what to believe. Jeg tror ikke det. Det var draugen. Det var geita. Faren mistet først lillebroren sin i en gruveulykke, og så ble den veldig uvennet med tvillingbroren sin, så at de ikke snakket sammen lenger. Og så fikk de en datter. Tvillingbroren hans og tvillingssøsteren hennes fikk en sønn, og sønnen og datteren var tydeligvis glad i hverandre. Men så dør datteren, og de vet ikke om det er en ulykke, eller om noen myrda noen, men han mener at det er sønnen til tvillingbroren hans som har drept hun. Og det er det vi vet. Og så fant vi en ukjent mann som hang i et tre. Nei, vi plasserer Betty sine ting tilbake. Hva har skjedd med Betty også? Det er så mye mysterier her, folkens, som vi ikke vet hva er. Vi finner mer og mer av tingene hennes, men vi finner ikke hun, og alle andre er borte. Nei, nå går vi og legger oss og ser om det skjer noe dagen etterpå. La oss legge oss. Dag tre, folkens. Ok. La oss våkne, Lizzie. Geita! Hver eneste dag. Den geita. Lissy! Hun er inn på Ruth sitt soverom. Der har vi allerede vært og utforsket, Vim. This is her room. Ja, det vet vi. Ruth. Ja, vi vet at det er Ruth sitt rom. Maybe there's something here that can tell us what happened to her. This is a waste of my time. We might be the only ones left to tell her story, Edward. Men jeg synes jo tegningene gjør det ganske tydelig. That must be Ruth and Simon's father. Ja, det her har vi allerede snakket om. Vi er så mye smartere enn dem der. Det har jeg glemt at hun var i noen hula og har gjemt ting. She found something. Where's that supposed to be? A cave. Ja. Or the... Mine. Gruva. Could be. Var hun i gruva? Something important enough to draw. Hei! Den er der! Folkens, siste gang vi var på rommet til Ruth, så så vi det der! Det er jo draugen! Åh, nå fikk jeg frysninger! Se, hun har tegnet draugen og skrivet forbannelsen. Så Ruth fant draugen sin forbannelse. Kanskje var draugen da som drepte Ruth? Og så var det stakkars Simon som fikk skylda. Hvem er denne figuren som skal være?
It's creepy. A figment of her imagination. Nei, det er draugen. The box she drew. Box. It looks like this box. Hei. Under her desk. Oh, really? Nei. Let me see. Pull nei, ikke ta det ut. Nei, jeg vet ikke om vi skal røre den boksen, folkens, da. Det er vi som blir forbannet av draugen. Oh, nei, nei! Oh, nå er det for sent, folkens. Nå kommer draugen til å komme og ta oss. Så sjukt. Hva er inne i boksen? Det var der hun fant all der viking-greien. This might qualify as actual treasure. Ja. Is that Norwegian money? Sort of, but... Det er viking-greien, det som hun festet på dukka si. Åh, kanskje hun fant det her i gruva. Ruth was troubled. The village was troubled. Ja. Is that bell? Hæ? Church bell. Klokka fra... Someone's here. Maybe... Hæ? Betty. Why would Betty ring the church bell? Kirkebjellene, folkens. She's in trouble. I need to get to the church right now. Wait, isn't it more likely to be the person you saw the other night? Det er ekkelt. Det er noe som ringer bjella i kirka. Shit. Det er faktisk litt creepy. Etter alt det vi har funnet ut nå, folkens. Etter Ruth har funnet vikingskatter og festet det blant annet på dukka si. Ruth fant ut at det her var en forbannelse med draugen. Og så har hun også da funnet draugen her. Så hun skjønner at det er draugen hun har tullet med. Det her er sjukt creepy, folkens. Veldig, veldig creepy. Og nå skal vi springe til kirka nok en gang. Men det, folkens, skjer i neste episode. Sleng igjen en like om dere vil ha tredje episode, så vi får finne ut hva dette mysteriet er for dere. Hvor stødd hun, hvor er søstra våres? Hva skjer med draugen? Legg igjen en like, husk å abonner på min private kanal, Victor Sotberg. Og så ses vi i neste video. Ha det! Slutt å ringe! Det er geita som ringer, det er bjella sikkert. Garantert det er geita.